YouTube-rekrutt 86, Filmfrosk her. Yo, så hyggelig at du er med. Velkommen. For første gang i historien skal jeg snakke om reality-tv. Dun, dun, dun. Jeg ser sjelden på reality, men av og til once in a blue moon. Når planeten står på rekke, så gjør jeg et unntak. Og et av de unntakene er Kompani Lauritsen. Kompani Lauritsen går ut på at et knippe kjendiser skal gå gjennom en slags militær trening for å bli den beste versjonen av seg selv. Programmet er ledet av Dag Otto Lauritsen sammen med Christian Ødegård, som får hjelp av en liten gjeng militærfolk, som jeg er ganske sikker på er legit militærfolk. Kompani Lauritsen er et resultat av over 20 år med reality-tv-forskning. Prøving og feiling og nyvinninger og finpussing. Det føles som at her er det virkelig tatt all erfaring og kunnskap vi har bygd oss opp om reality-tv, satt det i system og fått et knakende godt resultat. Men akkurat hva er det som gjør Kompani Lauritsen så innmari underholdende? Jeg vet ikke. Hva synes du? Hvorfor liker du Kompani Lauritsen? Skriv en kommentar. Først og fremst så liker jeg at det ikke er drama-tv. Det er ikke intrigebasert. Det er lite oppkonstruerte fjasegreier. Sånn som nesten all annen reality. Kompani Lauritsen dreier seg om å utvikle seg selv, tøye personlige grenser, ta sjanser, slite og streve. Og det er noe veldig underholdende med å se hvordan andre takler en vanskelig situasjon eller en vanskelig oppgave. Jeg kan også nevne at jeg sporadisk har sett på Mesternes Mester, som er litt lignende. Og det skal også sies at det er jo veldig digg å sitte i sofaen som en lat sofagris og se på folk som strever. Se på at de sliter i regn og gjørme på 2 timer søvn og en smil. Og jeg liker også det at det virker som at oppgavene faktisk er ganske harde. Og det er artig å se hvordan deltakerne takler problemer når de skal hoppe ned fra den der greia i starten, for eksempel. Veldig festlig. Det er ikke nedover, bare bortover, bare bortover! Jeg hadde forresten taklet det superdårlig, for jeg er relativt lite glad i høyder. Men nok akkurat det jeg har blitt spurt om jeg vil være med i Kompani Lauritsen. Og ikke kommer jeg til å bli spurt heller. Og apropos deltakerne, jeg synes den serien her får fram, stort sett, det beste i deltakere. Og nesten hver gang er det størselig at noen må gå ut. Jeg har fått et mer positivt inntrykk av samtlige som er med. Ja, av de jeg da kjente til fra før. Og det er også ofte ganske morsomme. Luca og jeg har sett på det sammen da. Og Luca ler mer høyt av ting enn meg. Så da blir jeg jo liksom påvirket. Men jeg har ledd jeg også av min egen vilje, så å si. Mer enn jeg pleier, tror jeg. Ja, og så Fenriken da. Herregud, hvor har de fått tak i han? Jeg elsker Fenriken. Han heter forresten Geir Aker. Du vet aldri helt hva han skal si, noe som er imponerende i seg selv. Og han er streng, med glimt i øyet, men også god til å bygge opp. Jeg synes det er interessant det her de sier om og hvordan du skal takle en situasjon og hvordan du skal tenke på en situasjon for å få det til, for det innstillingen oppi her er veldig viktig. Jeg har nylig lest en del bøker om det tema, og det er først nå, i godt voksen alder, at jeg har forstått hvor viktig innstilling er. Ja, det er en liten digresjon. Fenriken, jeg synes han er kul, morsom, og det virker som at mye av det han sier er improvisert, selv om det sikkert er mer skriptet av den serien her enn man tror. Det er tross alt reality. Jeg håper det er ikke så veldig mye. Så Fenriken er definitivt en viktig brikke. Det er også festlig og bra for serien, tror jeg, at Dag Otto leder sammen med Christian Ødegård. Det gir en slags sånn ufarliggjøring og humor, som er veldig viktig. Og som sagt, så kommer de fleste av deltakerne veldig godt ut av det her, synes jeg. Nå har jo det selvfølgelig med klipping og sånn å gjøre, så klart. Men det er ikke til å unngå at du får et ærlig innblikk, i hvert fall noen ganger, når det er snakk om å gjøre slitsomme ting og sånn. Forresten, hvis du liker det her, så har Luca og jeg så en serie på Netflix som heter Churchills Agenter. Det er litt lignende, men da skal de lære å være en agent under 2. verdenskrig. Og det er mye lignende. Lurer på om Kompani Lauritsen har lånt litt fra det, kanskje. Muligens, men ja. Som jeg sa så vidt i sted, det er veldig interessant å se hvor mye holdning har å si for hvordan du takler noe.
Du ser det veldig godt på at noen av deltakerne er sånn her, ja ja, det går sikkert bra, vi kjører på, det skal vi få til. Mens andre er sånn her, jeg vil hjem! Eller sånn, tenk om det, og det skjer, og jeg har litt problem med det, og sånn og sånn, og hvordan skal det gå? Og så ser vi ofte at det går faktisk bedre enn de tror. Så ja, innstilling, viktig. Men ja, uansett, det var min lille snakk om Kompani Lauritzen. Har du sett på Kompani Lauritzen? Liker du Kompani Lauritzen? Har du lyst til å være med selv? Har du vært i militæret? Jeg har ikke vært i militæret, jeg ble lagt i feil bunke. Ok, takk for at du så på. Takk til mine patrons, dere som popper på skjermen nå, vært billigere enn patron. Og de er fantastiske folk, som jeg alltid pleier å si. Jeg tror det var det, ja. Ja, vi prøvde sånn.